og tenkt meg oppover mot Grytavatnet nede med hovedveien. Her ligger Grytastranda, typisk fabrikk, alt og Rengeseth. Det er mye trafikk. Veien over Rennaheiene er stengt på grunn av rehabilitering. Jeg skal ikke høyt opp i dag. Jeg skal opp for å se om det er mulig å sykle fra Grytavatnet og videre ned til Hildre. Så det blir en tur langs vatnet for å se. Vi er i midten av mai, og havskodda den ligger greitjokk. Men likevel fin temperatur, 10-12 grader. Se hva vi får ut av dette i dag. Jeg går langs gamle vei nå da. Opp rundt svingen her oppe, og så skal jeg ta opp til venstre med gartneriet. Da tror jeg du går rett over tunet til eiendommen, men det går vel bra. Og så er det oppover, frem til Store Grytavatnet, det Lille Grytavatnet, og etter hvert til Tredje Vatnet, for så komme over på Hildre sida. Og det er midt imellom der langs vattnet, jeg er litt usikker på om det går an å sykle. Ser vi Grytafjorden. Rett over på Volsdalssida på Ellingsøya. Vi ser hvor det går. Ja, jeg kom nedene fra denne veien der. Så det går over et tun. Men så kommer det oppover inne. Traktorveien her da. Og herfra oppover skal ikke det være noe mer konflikt eller du føler at du trakker på annen manns grunn. Han er nok vant med det her, så det er ikke noe stort problem. Du må gå over ditt i tunet før du fortsetter oppover. Første delen er tett barskog, men på en fantastisk flott traktorvei så gjør at dette må fungere veldig fint med terrengsykkel. Hadde vel kommet med opp her med min egen elsykkel Touring, men her tror jeg ville valgt en litt kraftigere terrengsykkel. Men veldig alright type traktorvei da. Så her er det mye flotte hjultrær. Nå ser jeg om denne veien går helt inn til vattnet. Det første, Grytavatnet, får vi se hva jeg klarer å finne ut. Det var greit å ha med seg staver også. Da har jeg kommet opp på første flata, brukt ca. 30 minutter opp hit fra Klippfiskfabrikken, den Arthur Rengeseth. Her ser vi en sånn typisk jegerhytte, så det er så mange her oppe hjortejakter, sitter jeg inne her og venter på hjorten. Så nå er det flata litt ut fremover, og her er det klart at det er fantastisk flott å sykle på terrengsykkel. Skodda ligger nå greitjokk på høyre sida opp der nå. Så blir det mot Hildrehesten og Hesterauga, mens det på venstre sida oppe i Skoddeheimen der blir Tverrfjellet. Langt der fremme ser jeg en piperøyk, og det er fra forbrenningsanlegget på Grautneset i Breivika. Og så ser jeg videre innover mot Olsvika. Men siden dette er en rekognoseringstur, så skulle ikke været være noen betydning i dag, men det er klart det er noe kjekkest å være på tur i blå himmel og sol. Ja, da har jeg kommet opp til sørenden av Grytavatnet, eller Store Grytavatnet. Her ligger det noen flotte hytter, og heter ikke kanskje en pumpestasjon. Men Skodda ligger grautjokk oppe på hesten. Nå skal jeg sette meg ned og ta med noe å drikke. Og spørsmålet da, det er jo det denne turen handler om. Går det an å sykle langs vattnet på vestsida fremover, slik at du når igjen veien som kommer opp fra Hildre?
Det er egentlig derfor jeg er her i dag. Og med bakgrunnen i Skodda så er det greit å ikke legge opp til noen høydetur, for du har ikke sett noe som helst. Så dette kan det ikke være mer enn et par hundre meter over havet. Jeg skal ikke konkludere med noe enda, men hvis det er dine våte råser, så er det i hvert fall ikke noe annet enn å trille sykkelen langs med. Dette her hadde ikke anbefalt å sykle på hvert fall. Utrolig flott når sola desperat forsøker å bryte gjennom. Og det kan se ut som at du også klarer å gjøre det i løpet av en stund. Da blir disse skyene og dette landskapet utrolig vakkert. Ser jeg vel Hestehaugen, så nordenden av Hildrehesten der framme, og der er det et snev av blått himmel. Ja, dette her kan bli helt magisk, det. På overgangen mellom det store Grytavatnet og det lille Grytavatnet. Og det kan jeg si, glem sykkel rundt det store Grytavatnet. Kanskje den mest ekstreme terrengsyklisten hadde fått noe ut av det. Men de vanlige folk, de hadde ikke fått noe ut av det. Det var myrette, og det var delvis kratt bjørkaskog. Så det var bare tull å tenke at man skulle komme på sykkel rundt der. En fin tur, selv om snøsmeltingen nå gjør at det er veldig vått, så var det veldig fint å gå rundt vattnet. Jeg skal likevel ta meg tida til å gå fremover, nordover mot tredje vattnet, for å se om jeg finner denne grusveien som går ned til Hildre. Da. Men forløpig tenker jeg at dette har lite med sykling å gjøre. Ja, da står det slik oppstilt at jeg ser rett bort på tredje vattnet. Og til høyre for tredje vattnet så ser jeg faktisk talt en grusvei. Og jeg kan tenke meg at det er den grusveien som går helt ned igjen til Hildre. Så står det et skogbelte mellom Lille Grytavatn og nordover til tredje vattnet. Så der borte er det du når igjen veien, så jeg skal rusle bort dit før jeg snur. Ser vi at det blå himmel begynner å skine her også. Akkurat inne på toppen er jeg ikke helt sikker på hva den heter. Det må vel bli denne tverrfjellet som går der. Så det får vi lese oss opp til. Fortsatt mye godt som skal leses. Men fantastisk flott å gå
gå langs vattnet her da, selv om det er vått. Så nå skal jeg rusle siste partiet bort dit før jeg snur og går tilbake. Akkurat sånn vei som Bjørn liker. Dette er den perfekte sykkelveien for meg. Men den går altså ikke lenger enn hit. Her ser vi fremover som jeg kom fra. Fremme i, ja, jeg kaller det for Grytadalen, Grytavatnet da, og Lille Grytavatnet. Ser vi at det fine været er på vei til virkelig å komme, og ser vi disse helt suverene små toppene. Så elende, det blir vel egentlig rett vest, skulle vi sett Gamlelandsveten. Og denne veien, som sagt, den forsvinner videre fremover og ned slakt til inn på Hildre. Da. Og tanken var som sagt at denne grusveien her skulle ha en sykkelsti eller rås som var sammenhengende med der man kom opp til Grytavatnet. Men det var ikke det, så dette er ikke noe sykkeltrasé i det hele tatt. Og du sier at disse, skal vi kalle dem for haramspinaklene, altså det får litt sånn følelsen av å gå inn i Romedalen, selv om ikke det er det samme, så er det ulidelig vakkert. Så da er jeg kommet til mitt vendepunkt for turen. Så da skal jeg rett og slett sette meg et sted her og ta meg en matbit før jeg begynner å gå tilbake. Jeg har vært ute i rett over 2 timer, så det blir vel totalt en tur på rundt 4 timer, og det er det som jeg liker best, det fineste turene er det. Så får vi se hvor det går. Og litt magisk da, nå ser vi tårnet på Gamlelandsveten komme frem nærmest som en månerakett. Utrolig stilig. Og skydekket nå etter hvert slipper taket da. Så ser vi antenner. Jeg kom inn på litt under 4 timer. Og svaret på spørsmålet som jeg stilte, kan man ta med seg sykkel og sykle langs med Grytavatnet, det er definitivt nei, det kan man ikke. Men jeg har nå sett folk sykle ned fra Haugsfjord også, så det mest ekstreme ville sikkert klart dette også. Men for oss vanlige så er ikke dette et alternativ. Så er det eventuelt å sykle opp til Grytavatnet, sette plass i sykkel og gå tur videre, sånn som jeg har gjort. Fantastisk flott terreng. Går han langs vannkanten, så er det perler. Det var fine været kommet også. Skyen har trekt seg stille og rolig tilbake, og det ser ut som varmen også. Jeg synes jeg kjenner det begynner å bli mye varmere. Så dette her kan bli veldig, veldig bra. Så det er jobben gjort.